Tips til Momarken handler om V65, og vurderinger kommer fra Stian Holmstedt, som klar med disse, skal lansere et par alternative bankere, samt en trio, og først til Etna BR I et monteløp her, Stian, møter på blant andre Win Me Credit, som selvfølgelig har mer på kontoen, men her, en mulig banker for Etna BR. Ja, hun bra, hun får tet ganske med det samme, og jeg tror at Kristine Kvasnes sitter på vinneren. Det var Rocky P.O. som ble for tøff sist I Monté-løpet. Det vel ingen av hans kaliber I dette løpet nå. Etter det så har hun vært ute I noen tøffe sylkeløp, så bra sjanse for Etna BR, synes jeg. Hun bra på det meste, og selv om distansen 2100 meter, så tror jeg det går bra. Så det et bra banker-alternativ 6 Etna BR I V65-3. Nå nevnte jeg noen opponenter her, men hva tenker du? Jo, Win Me Credit har jo Etna BR slått tidligere. Divided by zero. Han må funke bedre for å kunne slå Etna BR. Gjør han det, så han kanskje god nok Fempata som også, en veldig flink Montes, det også fire tiptoe, men jeg føler kanskje ikke de har helt klassen til 6-setten av BR, som jeg klart størst tro på. En trio skal lanseres av Stian I den femte avdelingen I spillet, og fra Stahl Bulleren Malmin så kommer det optimismen på vegne av Amarone Classic, og det har du kanskje grunn til? Ja, hun har vært bra, utviklet seg veldig de siste månedene, og rett og slett vært ordentlig bra, 15,5 travet hun I dette løpet. Sist gang, gangen før, så var hun knallgod mot gode gutter på Sørlandet. Hun så bra nå at hun skal ses med fin vinnemulighet, selv om hun står på 40 meter I tillegg. To Amazing Case av 20-metershestene tror jeg den av de som best om dagen. Beste hesten totalt sett nok 7 Let's Take a Selfie, som jeg synes leverte bra igjen sist på I V75 mot fine hester på Leangen, så 2-5-7, jeg tror det står. I og med at jeg voldte, så dropper jeg 9 kamper av Stina, som nok god nok, men det litt, hun har kanskje det beste sporet hun kunne få, men jeg står over siden det jeg voldte start, og har god følelse på at 2-5-7 står. Mm. Valletina, en god avslutning i sin siste start, og nå ut I avdeling 6 I omgangen vi nå har på tapetet, Stian. Hva sier du da? Nei, hun har veldig fin form, nummer 1 Valletina, og noe finere løp enn hun får ha på papiret her. Det skal godt gjøre så få. Var jo ute I dette løpet sist, hvor Kagelina kommer opp og blir nummer 4 sammen med Tom Erik Solberg, men hun hadde full fart I mål, og Lygnalotta hadde en veldig god dag. Så Valletina, hun har et veldig fint løp på papiret, og det å et banker-alternativ. Beste kanskje 6-setten av BR. Skal man ha den litt mindre mongen, så en Valletina I finalen et godt alternativ. Hvor frint det å få inn 6-rette hvis du ser på totalen av omgangen her? Nei, vi har vel en innledning I V65 hvor det ikke alt for mange vinnerkandidater. I MPK hvis det får dem sist, du en vinnerkandidat. Nummer 5 Time for Money har jo et veldig fint løp på papir, og 7 Antib Decoy som favoritt, møter litt bedre hester enn hva hun vant til, men disse tre, det holder nok lenge. 6 Dan Mølgaard jeg veldig spent på å se under oppvarming. En nykommer hos Hans-Jørgen Eggen som jeg spent på, så det ikke så alt for mange vinnerkandidater I første avdeling, så da har vi en del løp, I hvert fall som ganske billig løst. Mm. Bra, da har vi fått litt hint og vink på veien, Stian, og så får spillerne ta det videre derfra, og vi ønsker selvfølgelig alle sammen lykke til.